Stakkar Inde. Heisen og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg i dag. I dag så blir det litt annerledes bakgrunn hos meg i dag. Vi er litt grann tilbake til start. Jeg må sitte i sofaen med beina i kryss og allting rundt meg. Årsaken til det er at jeg har dessverre solgt bordet jeg satte før, så jeg har ikke noe kontor lenger. Så det her blir en midlertidig løsning, og jeg må nok dessverre si at det blir nok løsningen i hvert fall denne uka her og neste uke. Jeg prøvde før de kom og hentet bordet på søndag og få filmet mest mulig, men det var enkelte ting jeg måtte vente med av ulike årsaker. Så det vi er nødt til å gjøre her, er at vi må gå ned for å bruke doen, og vi må inn i dusjen her. Jeg kan bruke det hjemme, men det som er greia er at badet er fremdeles pilråttent, så jeg tør egentlig ikke helt å bruke det. Der så fortsetter vi da å gå på treningssenteret for å da få brukt dusj og do og sånne ting. Altså doen kan vi jo bruke hjemme, eller ikke doen i den forstand, men da den tisseplanta kan vi bruke, for vi har en rett nedfor gata hos oss. Skal vi se, du er nå sulten, så da kan vi da gå opp hit og spise noe mat. Du kan gå og lage deg en caprese-salat. Hva er du sint for? Ikke betalt. Ja, det var den, ja. Det er sånn cirka litt over en uke siden sist gang jeg spilte det her, så jeg husker dessverre ikke alt. Men jeg husker at vi fikk tilsendt en sånn der kunstensom rett før vi gikk, så vi må prøve å få ordnet den. Jeg tror ikke at den hadde kommet når jeg var ferdig siste gang. Hva skal du nå? Seriøst, tuller du med meg? For rett opplevd. Nei, nå skal ikke du gå. Spis den der salaten din, takk. Når du først går hele... Dette er så dumt. Det er så utrolig dumt. Hvorfor kunne jeg ikke bare bruke de benkene her? Hun klarer det ellers, men av en eller annen grunn ikke nå. Vi må være sosiale, og så må vi ha det litt moro etterpå. Det vi også skal gjøre her, er at vi skal presse grensen i en time mens vi er energisk, og kjøpe to treningsapparater. Så det vi da kan gjøre er at vi kan gå og trene på den, og så kan vi da sette på TV-en her. Så får vi da fullført forhåpentligvis både ambisjonen og humormålen her. Vi må prøve å bli energiske her igjen. Så du kan ta så... Vær så snill. Du, please. Indy, slutt. Slutt å se på TV. Indy. Oh, Jesus Christ. Det jeg tror vi skal gjøre er å gå ned og ta en kjapp dusj, sånn at vi blir energiske, sånn at vi da kan gå opp og presse grensen etterpå. Der er vi energisk, så da er det bare å løpe opp hit, og du kan ta en energisk treningsøkt. Der ble vi da ferdig med den. Så da må vi egentlig bare da kjøpe to sånne treningsapparater. Det har jeg ikke egentlig råd til nå, så det tror jeg kanskje at vi er nødt til å vente litt ned. Men vi trenger å fylle sosialmålene her, så det vi kan gjøre er at vi kan gå og snakke med Brent her. Klokka er 5 om morgenen. Skal vi se om det er noen andre her. Jeg tviler vel egentlig siden klokka er såpass mye. Det vi kunne gjort er å gå på biblioteket for å skrive mer bøker. For det er jo en av de daglige oppgavene våre. Da går vi inn på skrivesalen her, og så trykker vi da på skriv. Ferdighetsbok. Innføring i arkeologi. Det er det eneste vi kan egentlig skrive bok om. Vi kan jo skrive barnebøker og sånn. Der er boka ferdig, og vi er egentlig ikke helt ferdige med daglig oppgave. Så det vi kan gjøre er at vi starter på en ny bok her. Da kan vi kanskje ta skrive en... Nei, vi kunne tatt reiseguide. Kunne skrive om Salvadorada. Der ble bok nummer 2 ferdig. Så det vi da kan gjøre er at vi kan reise hjem. Forhåpentligvis kanskje så har den kunstgjenstanden som vi fikk tilsendt blitt levert, sånn at vi da kan få fiksa den. Der er den kunstgjenstanden kommet, så da tar vi og henter den. Så kan vi da egentlig bare starte med en gang med å da sjekke den gjenstanden. Etter omfattende analyse har Indy avgjort at gjenstanden er ekte, så da kan vi da sende den tilbake, så får vi litt penger for den. 3635 sendoner. Det kommer egentlig ganske godt med her.
Det vi mangler å gjøre på den delambisjonen her nå, det vi kan gjøre når den fullført, at vi kan fjerne småmøbler og bygge objekter som ikke høyere enn livet til Indy, og ikke mer enn en rute. Det vil altså da si benker eller stoler, men de koster da 200 seminoner per ting jeg fjerner. Så da tenker jeg at vi kjøper bare en sånn yoga-matte her. Hvor skal vi få satt den? Jeg tror jeg bare setter på Move Objects, jeg også tar og så legger det i utstyrsliste etterpå. Der, pluss der for eksempel, skal vi bare da gå ut hit, sånn at vi da kan få fullført den ambisjonen. Der ble den fullført. Det neste milepælen her nå, så skal vi da komme til nivå 6 i fysisk form. Vi på nivå 5. Vi skal jogge i totalt 2 timer, og vi skal bruke 10 timer på å trene. Det vi kan gjøre da, at vi kan da fjerne medium størrelse møbler, det vil altså da si 2 ruter. Det betyr da bokhyller og vinduer og så lignende, men det koster 500 per ting. Jeg må bare lese på lista mi, for jeg klarer ikke å huske alt i hodet. Det neste jeg tenker at vi gjør at vi begynner på ekstraordinær maler, for da kan vi få tjent litt mer penger. Da har vi allerede fullført den første med male i 5 timer, og så skal vi da begynne på 3 malerier mens vi inspirert. Så det vi da først og fremst da gjør at da må vi kjøpe et staffeli, men det står egentlig allerede inne her, men jeg har jo egentlig ikke lov til å bruke den. Det jeg tror vi gjør at vi drar ned på treningssenteret, sånn at vi kan få gå på do og dusje og få spist mat. Så det første du gjør, Indy, at vi tar ned veggen, og så går vi på do, og så tar vi også en dusj etterpå. Jeg tror jeg begynner å bli forkjølet. Ja, why not? Vi kan da bli med henne på kryddfestivalen, vi. Det happy hour. Det happy hour i karaokebaren. Det betyr at rabatt på alle drikkvarer. Det vi vil gjøre at vi vil spise sterk mat, så det kan vi egentlig gjøre med en gang her, for det noen sånne her. Kan vi gå og prøve mat? Vi se om vi får et sånn bilde av henne her, hvis du må bare spy ut med flammer av munnen. Det egentlig litt morsomt når de gjør det. Spiste jeg ikke maten? Nei, det gjorde du ikke. Det du da kan gjøre at da går du, for det her tror jeg kanskje den sterke maten, tenker man. Vi kan prøve oss på curryutfordringen sammen. Det ser ikke ut til at Indy er så vant til å spise sterk mat som rett til curryutfordringen. Hæ? Det ser ikke ut til at Indy er så vant til å spise sterk mat som rett til curryutfordringen på kryddefestivalen. Det var en utrolig merkelig setning. Med litt tid og øving kan man greie å spise den sterkeste maten som finnes. En her som prøver seg. Stakar Indy. Da var den ferdig, og så kan vi ta oss og snakke litt med henne her, sånn at vi da får fått opp litt på sosiale her, for den er ganske rød. Festivalen slutter om en time. Fullfør alle aktiviteter før den er over. Husk å komme tilbake neste gang festivalen i byen. Da tror jeg kanskje at vi bare reiser hjem, for nå trenger vi egentlig ikke gjøre noe særlig mer her. Vi kjeder oss egentlig litt her, så det vi kan gjøre vi kan åpne bokhylla her, og så tar vi ut en bok her. Bare ta ut en random bok, bare for å få lest her. Legger vi da den der. Sier at vi har listet oss ut dit, og så kan du ta og lese den boka etterpå. Vi kjeder oss egentlig på grunn av at vi hadde en kjedelig samtale. Du tør å sette deg i de stolene der, ja. Eget ansvar. Knekker dem sammen, så er det opp til deg. Det vi egentlig bare kan gjøre her, egentlig bare å starte med malerier. Vi vil selge 3 malerier, det kan vi gå til. Kan du da selge den her, selv til samler. Der har vi fått litt mer fra kunstgjenstandsforbundet, det egentlig bare helt fint. Kom til nivå 8 i malferdigheter. Nå kan Indy male realistiske malerier og flotte abstrakte malerier. Du kan også beskrive estetikk i samtale med andre simmer. Gratulerer, Indy har nettopp fullført et mesterverk. Oi, kan du så selge det? Det vi kan gjøre at vi kan være sosiale med kollegaer, sånn at vi får opp sosialmåleren. Vi blir forfremmet i dag. Og det er egentlig veldig greit, for vi trenger absolutt å gå opp litt i lønnen her. Indy har blitt forfremmet til spaltist. Hun kommer nå til å tjene 6 seminoner mer per time, totalt 44 seminoner per time. Hun har også fått følgende bonus, 611 seminoner, og tenkeren.
Neste skiftet er mandag klokka 9. Men mens jeg fyller opp behov, så tror jeg kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Legg gjerne igjen en tommel opp hvis du liker denne serien her, og ikke glem å kommentere eller subscribe meg hvis du vil se mer av The Sims. Da vil jeg også få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!